God morgen. En deilig start på denne vloggen. Katta har driti på rommet mitt. Stinker møkk her. Tett i nesa, vondt i huet. Ja, det blir en bra dag der. Sov godt i natt, men jeg drømte veldig mye, så... Og det med å ha katter, jeg hadde sleppt den ut før jeg la meg. Og han kom selvfølgelig inn igjen. Åh, det stinker dritte. Hei, nå er jeg hjemme fra skolen, og klokka er tre, cirka, litt over tre. Den dritten der gikk å la seg igjen. Liksom, jeg ser hvordan jeg har ommøblert hele rommet mitt, fordi den katta dreit. Det blir siste gang du får ligge på rommet mitt når jeg skal legge meg. Nå har jeg nettopp lagt ut en video på YouTube, og så etterpå skal jeg hente bilen min. Så jeg tror faktisk jeg skal sminke meg litt, og så kanskje filme i dag. Jeg vet ikke helt hva jeg skal filme enda, men... Så i dag så går jeg egentlig til å sminke meg, filme, hente bil. Og jeg vet ikke helt om Andreas kommer i dag, men det får vi se på. Jeg har fått sminka meg. Jeg vet ikke hvorfor jeg gidder engang, men vi skal i hvert fall gå og dra og hente bilen snart om noen timer, og så skal vi litt annet, så jeg tenkte bare sånn, ja, ja. Har jeg i hvert fall fiksa meg litt, og så kan jeg sikkert lage noen musicalis, nå som jeg får seg i gang. Nå har jeg sittet i en god stund her. Klokka er nå 16:30, og jeg har ikke filmet, og jeg tror ikke jeg skal gjøre det i dag heller, for jeg har ingenting å filme. Jeg har bare sittet og sett på YouTube og lage noen musicalis, faktisk. Så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre nå. Klokka er snart. 5. Jeg føler jeg har så kjedelige vlogger, og det sier jeg hver gang, men når dere spør om en vloggflix, can I please talk Når dere spør om en vloggflix, så kan ikke jeg bare trylle fram masse å gjøre, fordi at det er som hverdagen din her. Så jeg vet jo at mange forstår det, er det gæren. Nå får jeg bare sette på plass senga mi, altså får jeg fikse litt her. Ja, en ting jeg har gjort i dag, er å bestilt klær fra Junkyard for å ha en haul, eller unboxing, og en lookbook, for det er veldig mange som hadde lyst på en til. Sa Junkyard, eller de spurte meg igjen om jeg ville ha. Det kommer en lookbook også, for det er mange som har spurt om. Nå skal vi dra og hente bilen min. Skjøp nå. Her står den. Oi. Vlogger om. Nå sitter jeg i bilen, vi har nettopp vært på butikken, og jeg møtte to kjempesøte jenter. En som hadde flyttet fra Ski, faktisk, og flyttet her til Re, av alle grunner. Så jeg fikk møtt hun, og snakket litt mye ut av bildet min, så det var veldig, veldig, veldig koselig. Så nå sitter jeg i bilen min. Åh, bilen min! Ah. Her er solskinnet. Fyrt, se på den. Grabba. En annen veldig hyggelig nyhet i dag. Katta mi har selvfølgelig også tisset på dyna mi. Han har aldri gjort sånn her før. Så mye, så jeg tror det i hvert fall var katta mi. Nå må jeg vaske den. Før jeg kan ta den i oppvaskemaskinen, måtte jeg på å si. Sånn, så får det bare stå og henge litt der, til jeg får tatt det i oppvaskemaskinen. Ah, vaskemaskinen! Jeg er sykt kald, og i dag så må jeg... Heldigvis så var det litt varmt på rommet mitt, men jeg fatter ikke noe dyne eller noen ting. Men nå så må jeg faktisk laste opp en som skal sendes til godkjenning i morgen til noe jeg skal gjøre en video med, da. Så det må jeg egentlig bare laste opp. I morgen tenkte jeg faktisk å stå opp litt tidlig, da, for en gang skyld, og så... Sminke meg lite for YouTube. Nei, for skolen. Jeg tenkte at jeg kunne filme en video, ikke i dag, men en annen dag. Jeg prøver i morgen da, selvfølgelig. Så nå så har vi 52.196. Her tapper jeg meg helt og lett, fordi jeg ser...
Altså, det er helt sinnssykt. Jeg har ikke motivasjon i det hele tatt å øve på en dritt som gjelder skole. Å, jeg vet ikke. Jeg er bare så lei av skole, og jeg er så lei av det. Det er kjedelig, og jeg føler jeg bare går på skole for å bli ferdig, og liksom... Jeg går jo selvfølgelig på, for min egen del, er du gæren? Jeg kommer jo ikke til å... Altså, jeg skal ha en videregående utdanning. Er du gæren? Jeg skal fullføre hele videregående og sånn. Men jeg bare får ikke gitt alt. Jeg føler bare at skole er en ting jeg er på da, for å kunne klare meg videre, eller skole er fordi jeg, sånn at jeg kan holde kontakt med vennene mine. Men det er ikke et tema engang å droppe ut av skolen, det hadde jeg aldri gjort. Men det er liksom ikke så mye min sak lenger, fordi lærerne skal ha noe å si på alt, og det er ikke... Jeg føler ikke at det er mitt ansvar. Jeg føler lærerne pusher deg uansett. Selvfølgelig, det er jo det riktige, men... Morning guys, today is Monday. Jeg bare gleder meg til å bli ferdig med skole, så jeg faktisk bare kan fokusere litt på YouTube. I hvert fall et år, og se hvordan det går. Og så ser jeg hva jeg gjør videre, om jeg gidder å studere, eller om jeg... Altså, jeg føler... Å studere er ikke noe jeg trenger å gjøre med en gang. Studere er ikke noe jeg trenger å gjøre i det hele tatt, egentlig, hvis ikke jeg må ha den utdannelsen, hvis jeg finner meg en jobb jeg virkelig vil ha, som jeg ikke kan få fordi jeg ikke har den utdannelsen. Men jeg føler at... Å studere er ikke noe jeg trenger å gjøre rett etter videregående. Det er noe jeg heller kan ta. Jeg kan studere når jeg er 25, liksom. Det er ikke noe fasit på hvor gammel man må være, tror jeg. Jeg er ikke en person som liker å prate når jeg er lei meg. Eller viser at jeg er lei meg. Jeg hater egentlig å klage foran folk. Selv om jeg gjør det hele tiden. Men... Jeg bare føler at noen ganger så må jeg bare vise hvordan ting egentlig er. Og jeg er ikke glad hele tiden. Og ting er ikke bra hele tiden. Jeg bare er så sliten, og det er så mye hele tiden. Det er så vanskelig å fokusere på de viktigste tingene. Jeg var sliten og ikke ha motivasjon. Bare sitte hjemme. Du er veldig sliten i dag, og ting er ikke sånn kjempebra. Og så begynner folk å klage på hva du gjør. Folk begynner å klage på hvordan du er. At du er så utakknemlig hos følgerne dine. Folk begynner å anklage deg for ting. Kommentarene kommer på en dårlig dag, så blir jeg så jævlig nedfor. Det er ikke ting jeg pleier å bry meg noe om. Jeg blir så fort irritert på dager som det er. Og ja, jeg slapper av mye, men jeg føler aldri at jeg kan ordentlig slappe av, fordi det er så mye jeg må sjekke opp på hele tiden, og så får jeg mail av den, og så må jeg gjøre den videoen, og så har jeg frist på det og det bildet, og så jeg vet det er veldig viktig å ta pauser, men det er ikke YouTube som er problemet, da er alt på en gang. Skoleting, jeg greier ikke å fokusere. Det jeg prøver å si er at livet mitt er ikke perfekt. Det er sikkert mange som tror det, fordi jeg får ting. Jeg får positiv respons. Jeg får mange muligheter. Folk kjenner meg igjen. Jeg blir regnet som en kjent person. Og det er jo drømmelivet, det. Jeg er helt normal. Jeg krangler med foreldre, med lillebror, med kjæreste, med venner. Ikke så mye venner, da. Det er veldig sjeldent. Jeg går gjennom vanskelige tider. Jeg er stressa, jeg har mye å gjøre, jeg er sliten, jeg er lei meg, jeg er sur, jeg er glad, jeg er trist, jeg har sorg. Men jeg tror nok det vanskeligste med å være en offentlig person er at folk skal hele tiden vite. Folk skal hele tiden ha en mening om meg. Det er jo ikke noe negativt. Altså, dere som bryr dere, tusen hjertelig takk, altså. Jeg vet ikke, det bare føles veldig rart for meg å åpne meg opp og være lei meg og gråte. Aldri grine i en video, tror jeg. Det der jævla voksenlivet som bare trenger på, som er dritkjedelig. At dere er våkne nå, og at dere har lyst til å se videoen og legge inn en kommentar. Å, herregud, dere er så fine, jeg er så glad. Nå er klokka rundt 10, og nå så skal jeg bare øve litt. Jeg skal prøve, og så skal jeg legge meg, så jeg tenker å avslutte vloggen her. Og så, ja, jeg håper dere likte den, og så husk at det kommer en ny en i morgen. Så, ja.